Jeg heter Håkon Svensen. Vi skal her se på videoserien PowerPoint 2010, og vi skal ha en introduksjon av de ulike videoene nå. Først så kan vi si litt om hvorfor vi skal lære PowerPoint. Som lærer så er det jo greit å kunne bruke PowerPoint til å kjøre presentasjoner av fagstoffet. Vi kan fremheve ulike poenger og visualisere og engasjere ved bruk av PowerPoint. Når man er rundt og presenterer på ulike steder, så er PowerPoint svært utbredt, og det er ofte lett å bare ta med seg en PowerPoint-fil fra et sted til et annet. Det er lett å lære, og det er lett for elever å bruke PowerPoint til å forberede og lage gode presentasjoner. Innholdet i disse videoene. I video 1, kom i gang med PowerPoint, så skal vi se på grensesnittet til PowerPoint, altså hvordan programmet ser ut. Vi skal lære noen begreper, og vi skal legge til noen lysbilder i vår første presentasjon. I video 2, sett inn tabell og bilde, så gjør vi akkurat det. Vi lærer hvordan vi setter inn tabeller og bilder. Vi lærer også hvordan vi gjør enkel justering av tabell og bilde. I video 3, så skal vi sette inn flere ting. Da skal vi se på hvordan vi setter inn figurer, sånn som piler og sirkler og så videre. Vi skal også se på SmartArt, og vi skal sette inn hyperkobling. Både hyperkobling til eksterne websider, men også hyperkobling til andre deler av presentasjonen. I video 4 så skal vi se på utforming og overganger. Utforming er hvordan lysbildet ser ut, sånn som dette lysbildet som har en blå fane på toppen, og hvit skrift er et forhåndsdefinert utforming. Den skal vi lære på hvordan vi kan justere. Vi skal også se på overganger, altså hvordan man går fra et lysbilde til det neste. I video 5 så skal vi se på animasjoner. Mens video 4 ser på overganger, altså hvordan vi går fra et lysbilde til det neste, så vil video 5 se på animasjoner som skjer inni hvert enkelt lysbilde. Vi skal se på hvordan vi kan legge på en animasjon, og hvordan vi kan endre animasjoner. Her kommer det inn et bilde fra høyre, som er et eksempel på en animasjon. Et annet eksempel på en animasjon er når jeg trykker neste, så vil vi se at teksten til video 5 kommer skridende inn nedenfra. Video 6. Lysbildefremvisning og utskrift. Da ser vi på hvordan vi starter en presentasjon, og hvordan vi kan ta en utskrift av alle lysbildene våre. Det kan være for at vi skal ha de som notater ved siden av oss når vi tar presentasjon, eller det kan være for at de som skal høre på presentasjon skal kunne ha de med seg hjem, og også ta notater underveis. Da gjenstår det bare å si lykke til med PowerPoint, og jeg håper at dere synes disse videoene er nyttige.